Denne energimeldingen leverer i høyeste grad opp til sin overskrift «Kraft til endring». Forsyningssikkerhet for energi, klimautfordringer og næringsutvikling må ses i en sammenheng. Vi snakker ofte om det grønne skiftet. Overgangen til et mer bærekraftig samfunn handler ikke bare om redusert utslipp, men også at det skapes flere arbeidsplasser som betaler skatt for fremtidens velferd. Ny teknologi er avgjørende viktig for å få et samfunn med lavere utslipp og mer bærekraftige løsninger. Særlig de siste årene har det vært satset stort på forskning og utvikling innenfor klimateknologi. For en knapp måned siden var jeg så heldig å få være med og tildele hele 5 av 8 forskningssenter for miljøvennlig energi til SINTEF og NTNU i Trondheim. Senteret er en satsing på forskning innenfor fornybar energi, energieffektivisering, CO2-håndtering og samfunnsvitenskap. Tett og langsiktig samarbeid mellom de beste forskningsmiljøer, bedrifter og myndigheter har skapt svært gode resultat som nå videreføres. I tillegg klekkes det ut et utall med gode ideer og løsninger både i høyskole- og forskningsmiljø, og ikke minst ute i bedriftene. For å kunne ta ny teknologi i bruk, trenger vi virkemiddelapparat som kan gå inn og ta risiko og bidra til at teknologiprosjekt blir tatt i bruk. Enova er vårt sentrale virkemiddel for å oppnå våre overordnede målsetninger om reduserte klimagassutslipp, styrket forsyningssikkerhet for energi og utvikling av klima- og miljøteknologi. Enova har stor faglig frihet til å utvikle virkemidler og enkeltprosjekt og skal bidra til varige markedsendringer, en livskraftig forandring. Enova skal få mest mulig igjen i form av kilowatt-timer og klimagassutslipp for den støtta som blir gitt. Energi og effekteffektivisering bidrar til lav- og nullutslippsløsninger, og da særlig innenfor transport er viktige politiske føringer. Etter at Enova fikk overført Transnova sine oppgaver i 2015, opererer Enova i markedet som samlet sett står for 90% av de norske klimautslippene. Vi er også svært tydelige på at satsing på teknologiutvikling bør videre rettes mot områder der vi allerede har særlig kompetanse, som i prosessindustri og i det maritime området. De senere årene er det innenfor industrien Enova høster mest energiresultat per krone. Det store ferjeprosjektet i Hordaland, støttet til ladeinfrastruktur for elbiler, samt større innsats i flere store industriprosjekt som på Karmøy og på Herøya, er eksempler på Enova sine bidrag til reduserte utslipp i transportsektoren, miljøvennlig skipsfart, utvikling av lavutslippsteknologi i industrien og en renere prosessindustri. Viktige norske bidrag til klimagassreduksjoner i ikke-kvotepliktig sektor, som er en del av den felles løsningen med EU, samt tilrettelegging for flere nye og trygge arbeidsplasser. Vi mener også at forbrukernes bidrag til et grønnere samfunn gjennom nettariffen vil gi en forutsigbar og langsiktig styrking av Enova. Det utvidede mandatet med særlig fokus på reduserte utslipp vil bidra til en bredere portefølje og større muligheter for å bidra i prosjekt også på et lavere utviklingstrinn. Her kan vi for eksempel vise til de gode resultater som Forskningsrådet Climit har hatt med Gassnova. Forskning og utvikling er Norges store fortrinn, også i et internasjonalt perspektiv. I Parisavtalen legges det til grunn at land kan bidra med teknologi til å redusere utslipp i andre land. Som et eksempel vil den norske satsingen på havvind være viktigere for teknologiutviklingen enn energiproduksjon her i landet. Med denne meldingen legger vi premisser for at Norge fortsatt skal være en energinasjon. Vi er den største vannkraftprodusenten i Europa, og Europas største vindpark bygges nå på Fosen. I tillegg er vi verdensledende innenfor mye klimateknologi, og det legges nå rammer for teknologi for å redusere klimagassutslipp og energibruk i enda større grad skal kunne bli tatt i bruk. Gode økologiske bærekraftige løsninger blir økonomisk levedyktige. Det betyr et grønnere samfunn og flere arbeidsplasser. Det er hva som gir oss en livskraftig forandring.